Ja, da er det testing av lavere fart. Da skal vi skyte 150 grains GMX og TTSX. Det her er jo de to fra høy fart. Så skal vi teste lav fart og smelte om. Så har vi laget gelatin på nytt. Jeg har altså ikke laget ny gelatin, og så smelte om den gamle. Så skal vi spørre bort, rigge opp magnetospeeden på 308, og så knekke i gang. Det blir god stemning. Det er nice. Ja. Der! Kjempetreff. 706 meter i sekundet. Den første gikk litt fortere. Og så at jeg lagt vatten. Så da gikk oss fram. Han har gått inn. Han har gått inn her. Kjempetreff. Sårkanalen ser ut som han er mye mindre nå enn han var når han skjøt med høyere fart. Så han har gått gjennom første blokka. Inn i blokk nummer to. Laget en tynn strek. Men han har gått helt igjennom. Det gjorde de ikke når de hadde høy fart. Og så sitter han da inn mot plastdunken. Og ser sånn ut. Så det der er Barnes TTSX 706 meter i sekundet. Munningen gjorde den her. Skutt på 100 meter. Så til sammenligning så har også den som er skutt i 800. Det der er forskjellen. Det kommer litt mer på det etter hvert. Men du får ikke like bra ekspansjon. Ja. 608 meter i sekundet. Average på 609 meter i sekundet. Her begynner vi å få bra testresultater. Da skal vi frem og se på Hornady GMX i gelatin. Og den der går altså 250 meter i sekundet saktere enn den hun skjøt her om dagen. Skjøt GMX ut av børsa i 608 meter i sekundet, gikk den kula her ved munningen. Så den er nede i 500 og noe på 100 meter. Han gikk første blokka, så kom han inn igjen her, og så har han gått bortover her sånn, og så ligger den inni her. Selv om den der gikk litt saktere enn TTSX-en, så tror jeg faktisk at den har brettet seg litt mer ut. Uten at jeg skal si det før jeg kikker på den. Der. Jeg ser at litt lavere fart, så har faktisk GMX-en brettet seg bittelitt mer ut, kanskje. Men det er samme greie her som på TT6-en, at når du skyter lav fart, er hvis du skyter høy fart og langt hold, sånn at den får lav fart, så vil du få veldig liten ekspansjon på de kulene her. GMX-en gikk cirka like langt inn i blokka som han gjorde når han hadde 250 meter i sekunde mer i utgangshastighet. Så den med høy fart legger mye mer energi tidlig, altså tidlig i dyret da. Most likely. Dette er jo Gausen Senter for primitiv forskning, så det kommer ikke noe rapport på det her, støttet av Statens forskningsråd og sånt. Men det er noe artig. Skal vi skyte med her?